Ah, passer jo fint at jeg har vært I dyreparken I Kristiansand og vært klatremus da. Bakemester Harefus, han har vel noe med sukker på, tror du ikke det? Ja. Hvis du tar den I A da, gi meg litt sånn ompa ompa, så finner vi den. Ompa ompa? Hvor fort den? Ja. Bakermester Harepus en dyktig baker I sitt kakerbakerhus. Baker, baker, harepus, mange gode kaker. Her kaker nok å få for en hel familie. Noen store, noen små, og noen med sukker på. Og noen med vanilje. Vanilje veldig godt. Harepus wienerbrød, kjeks og mazariner. Sukkerbrød med sukkerstrø, og hvetebrød med fuglefrø. Og boller med rosiner. Bakermester Harepus har så gode kaker. Gud, jeg har en bakemus I et kakebakerhus hos en kakebaker. Yeah. Du så flink, jenta mi! Hvor fett var ikke det? Det var jo helt awesome, og det poeng! Yeah.